hvis bare dette begynner der. Der var vi online. Rokkan snakket om dette begrepet bare sentrum-periferi, som et geografisk begrep, men også som et samfunnssosiologisk begrep, nemlig at du kan tilhøre et sentrum, men du kan også da tilhøre en periferi. Og som han sa, så tenker han alltid polaritet, og at du har noen som sitter med en makt, og noen som da ikke har makt. Og det kan jo gå alltid fra, du kan for eksempel si, hvis du er en del av det sosiale hjelpeapparatet, er du da som klient underlagt makten til en sosionom eller sosialarbeider, eller hva det måtte være? Og er du som velger egentlig underlagt politikernes makt? Eller er det de som er underlagt din makt, og så videre? Men kommer det kanskje an på hvilke poler som styrer? Hva var det vi hadde vært av multipolar, av bipolar, unipolar? Ja, men snakker du da internasjonal politikk, eller snakker du lokal politikk, eller? Internasjonal. Ja. Ja, der er jo en, jeg vet ikke om jeg kjenner til, han er jo litt stillere nå enn han var før, Johan Galtung. Han er en egentlig matematiker som blir sosiolog, og som har sagt veldig mye opp igjennom. Noen sier han har sagt veldig mye bra, noen sier han har sagt veldig mye dumt. Men han er jo en verdenskjendis da, og farter rundt overalt, og en artig skru da, men han har jo kommet en del sånn spådommer som ikke alltid har slått til, for å si det mildt. Men i alle tilfeller, Galtung har et godt poeng. Han sier det at verden består av en sentrum-periferi. Og Marx sa jo i sin tid, Karl Marx sa jo, arbeider undertrykt i alle land, foren dere. Men problemet, sier Galtung, er at de gjør jo ikke det. Så periferien da, de undertrykte arbeiderne i alle land, de forener seg ikke, men sentrum forener seg. Så du har sentrum periferi innenfor hvert land, og du har også et sentrum periferi innen verden, hvor da byer og børser og rike land forener seg gjennom at eliter går på tvers av territorielle systemer, men massene gjør det ikke. Massene forblir i det nasjonale systemet, og de forener seg ikke, og derfor får du heller aldri noen verdensrevolusjon. Det store problemet med fattigdommen i verden, sier Galtung, er jo det at du har en sentrum-periferi-konflikt, der sentrene er allierte, mens periferien er det ikke. Så Marx oppfordring, eller hva vi skal kalle det, har ikke slått til. Det store problemet er jo at du får ikke undertrykte mennesker til å forene krefter på tvers av politiske styringssystemer. Da kan du si at det er jo kanskje ikke så rart, fordi at de sitter ikke med de ressurser som sentrum gjør. Men så kan du også si at det er kanskje litt for konspiratorisk, men akkurat der mener jeg at Galtung har et veldig godt poeng, at det er klart verdens eliter samarbeider mye bedre enn verdens fattige gjør. Og derfor så er det veldig vanskelig å spre ideer om omfordeling og redistribusjon fra et land til et annet. Men det er jo der jeg mener da at EU er et sånt forsøk på å få til regulering over det nasjonalstatlige. Så kan du godt si at ja, men vi trenger jo ikke å åpne grenser, vi trenger ikke å ha fremmed arbeidskraft. Og hvis du sier det at all arbeidskraft kan komme lokalt, så er jo det et uinteressant tema å diskutere. Men hvis du da mener at vi har godt av å ha åpne markeder og fri bevegelse av arbeidskraft, så må du også ha en eller annen form for regulering. Så det er jo ikke slik at frie markeder fungerer jo ikke uten sterke stater. En av de mest regulerende stater i verden er jo USA, som har kanskje de frieste markeder. Men de er jo frie nett fordi de er regulerte. Og EU-kommisjonen prøver jo å etterligne Amerikas antitrust-lovgivning, altså lovgivning mot at du skal ha samarbeid i markedet og så videre, for å få fri konkurranse. Og hvis det er noe EU-kommisjonen har oppnått, så er det jo fri konkurranse i luftmarkedet, det er fri konkurranse, eller tilnærmet til å begynne å bli fri konkurranse i mobilmarkedet, og så videre. Men fremdeles er det jo sånn at roamingpriser er helt absurde. Det er ikke slik at noen stater, ja, de rike her, kan putte tilskudd som blir lavere pris, eller sånn, uansett, så er det de fattige som tar på det? Ja, altså i EU så er jo tanken at ikke du skal kunne gjøre det.
Og derfor har du for eksempel så nasjonale flyselskap som du hadde før med Air France og Alitalia og så videre, de er jo alle privatiserte da. De er ikke lenger lov til å drive med statlige subsidier. Og det er for at ikke du skal ha usunn konkurranse. Så kan du selvfølgelig si at ja, men er for eksempel Norwegian da, fører den businessmodellen til Bjørn Kjos til at du får underbetalte flyverter ombord. Ja, det kan godt være, men du har jo et ganske klassisk problem innenfor SAS da, for SAS har jo hatt kabinpersonal før fra Danmark, Sverige og Norge i en og samme maskin. Og da var spørsmålet, skal de ha lønninger som da gjelder i Danmark, Sverige og Norge, eller skal de ha et felles lønnssystem? For hvis du har et felles lønnssystem, så vil du da sitte hjemme med veldig mye penger i Danmark, litt mer i Sverige og lite i Norge. Så det er sånn, du vil alltid, så mitt poeng er egentlig det at hvis du skal være en del i den internasjonale økonomi eller global økonomi, så må du også innse at du må regulere den økonomien på et eller annet vis. Da kan du ikke, og Norge er jo da et ekstremt åpent land, og det som jeg skulle komme tilbake til i starten, Norge er jo ikke noe annerledes land. Altså Norge er veldig åpent og internasjonalt. Vi er medlem som stat i alle de internasjonale organisasjoner som finnes. Alt vi kan være med i, er vi med i, unntagen EU. Og vi er veldig åpne for ny teknologi, vi er veldig åpne for nye markeder, vi er flinke til å sno oss rundt, vi er flinke til å følge regler. Når folk sier at det er problematisk at Norge iverksetter direktiver før EUs medlemsland, hvorfor er det et problem? Hvis du har en forretningsavtale med en underleverandør, så er det jo glad at han kommer på tida og gjør som han skal. Og ikke sier ja, men jeg gjør det til neste uke. Så det er liksom fremst, fordi vi følger EU da, og iverksetter disse direktivene som vi jo skal, og alle skal. Fordi vi gjør det på en sånn, vi er ikke så flinke som vi tror, men vi er sånn rimelig flinke. Så er det et problem. Det er ikke noe problem å være flink, å være fornuftig, å være ordentlig og ryddig. Det er klart, der får du god stjerne i det internasjonale globale markedet, uavhengig av EU. Så det å oppføre seg ordentlig, og følge avtaler, det er jo veldig bra. Så sånn sett så er jo Norge, det er bare et spørsmål som da på en eller annen merkelig grunn gjør at noe man blir helt annerledes. Det er da EU-spørsmålet. Så det er veldig rart. Ja, for det er ikke noe annerledes land. Tvert imot, i så fall vi er annerledes, så er vi mer globale enn mange andre. Det er det som er poenget mitt. Vi er faktisk veldig åpne for nye ideer og tanker. Altså, vi begynte å bruke kreditkort i drosjer for 30 år siden, sånn i Tyskland kom det i fjor. Bare for å ta et eksempel. Og vi er veldig kjappe på å koble oss opp på nett og så videre. Medisinsk behandling. Ja da, og vi er veldig pragmatiske på veldig mange måter til internasjonalt samarbeid, men så er det et eller annet det som plutselig bare gjør at rullegardinen går ned. Og det er ikke det at det ble nei i folkeavstemningen, for det er som sagt, i de fleste europeiske land, når det nærmer seg sånne store avslutninger, eller sånne store avgjørelser, så blir det gjerne litt sånn, enten går det 52 for, eller 52 imot. Så det er ikke noe spesielt. Det som er spesielt, at plutselig så er det liksom ingen som vil snakke om det. Det er helt borte fra, og hvis du prøver å ta det opp, så blir det liksom bare, det er litt rart. Så, men vi tilhører jo da definitivt periferien. Jeg pleier jo å si da, et lite land med en åpen økonomi i verdens periferi, hva har de av suverenitet? Hva har vi egentlig av suverenitet i nå? Hva kan vi, altså hvis det er slik at det er så viktig å ikke være med i euroen, så kunne vi jo ha virkelig gjort noe med rentenivået, vi kunne ha gjort noe drastisk, men vi gjør jo ikke det. Vi er jo de flinkeste i klassen, for vi oppfører oss ordentlig sånn som alle egentlig burde oppført seg i euroen. Jo, det er interessant. Nei, jeg så det. Det er... Men det tror jeg rett og slett er fordi at det er så godt å leve i Norge. Det er så ekstremt godt å leve. Er du redd for å miste det? Ja. Jeg tror kanskje det. Men så, det er nok litt sånn... hvis jeg skal være litt stygg da, så tenker jeg at hvis du skulle reise til Brussel, så må du jo oppføre deg litt sånn... Må du te deg og kle deg litt ordentlig. Og nordmenn er jo litt sånn anarkister. Det er jo også bra, fordi vi er veldig flinke til å plukke opp nye ting. Vi er ikke så hierarkiske og alt sånn. Og mange studenter som kommer fra Italia og andre land, de synes det er veldig hyggelig å være her, for de kan snakke med professoren og du har liksom ikke det hierarkiet. Og det er jo en veldig styrke, synes jeg, og tror jeg. At... Men på den andre siden, så er vi kanskje litt redde for å menge oss med de der som er litt sånn mer kulturelle enn oss, kanskje. Så derfor så driver vi heller med internasjonal politikk, når det er veldig langt vekk, så ikke vi trenger egentlig forholde oss veldig mye til det. Hvilke
Litt som i Irland, tror jeg, med nasjonal selvråderett. At vi er en ung nasjon. Vi var 400 år under Danmark. Vi var 90 år, ble det, under Sverige. Og det greide noen å få frem som at det var forferdelig ille. Og den har satt seg i norske lærebøker i skolen, at vi var undertrykt under Danmark. Men vi må ikke glemme at under Danmark så bygde vi Kristiansand og Kvadraturen, og Kristian den fjerde var kanskje den største Innovasjon Norge-ambassadøren i norsk historie. Vi fikk jo under Sverige kommunal selvstyre og parlamentarisme. Så det er jo en, men du kan jo bare se på en av de tingene vi jobber med i Europabevegelsen, er jo å prøve å få inn mer om EU og Europa i norske lærebøker i skolen. Det er ingenting. Og det som står, det handler om folkeavstemningen. Som er da, du snakket om at dere gamle, altså dere unge har jo ikke engang opplevd debatten rundt folkeavstemningen. Hvorfor skal det da fremdeles styre pensum? Så det er et veldig nasjonalt traume, tror jeg, rett og slett. Og du har noe av det samme i Irland. Jeg har jo vært mange år frem og tilbake til Irland og forelest og kjenner Irland veldig godt. Og de har noe av den samme logikken. Men de er jo helt ekstreme på mange måter. Det er vi jo ikke i Norge. Det er ikke instinkt. Ja, men instinkter styres jo kanskje av en form for indoktrinering, da, hvis du kan si det sånn. Skal jeg være forsiktig med å si det? I hvert fall ut til å dreve meg. Men jeg er jo for folkeopplysning og at staten kan spille en viktig rolle i både helse og sivilisasjon. Men det er jo alltid et spørsmål, hvor går grensen mellom oppseing og indoktrinering? Altså hvordan vi blir dugende selvstendige mennesker, hvor vi da blir indoktrinert. Men det er veldig rart, fordi at Norge er en veldig åpen nasjon. Og nordmenn er veldig flinke til å plukke opp nye tanker og ideer. Men vi er litt sånn redde for det globale. Da. Og det er påfallende at studenter drar ut og kommer hjem. Veldig få nordmenn jobber ute, sammenlignet med Danmark og Sverige. For vi har jo ikke noe sånn fransk, apropos den franske selvgodheten, vi har jo ikke den heller å bygge på. Så det er egentlig en usikkerhet, kanskje mer enn en selvgodhet. Fordelen er, vi er jo ikke spesielt upopulære heller noen steder. Det kan du jo si er bra, da. Vi har ikke gjort oss til skam nødvendigvis. Så det blir litt fulle noen ganger noen steder, men ikke, det er ikke sånn at vi... Til og med vikingtida er jo glemt når vi for i Vesterled og... Den feirer vi, det gjør jo de også, da. Det er jo det. Vi er jo populære, liksom, både i Irland og... Det er en femte fase som Rokkan så vidt toucher på, fordi han døde som sagt i 79 og fikk ikke med seg... utviklingen i Europa. Men det er flere som har sett på dette, og spesielt en italiener som heter Stefano Bartolini, som har jobbet mye med Rokkan og sett på en femte fase, nemlig europeiseringsfasen. Og hvis vi da går litt tilbake i historien, så kan du si at når vi snakker om statsbygging, så snakker vi egentlig om soldater til hest. Jeg har brukt en tegning av Leonardo da Vinci av en soldat til hest, for det handler om territoriell kontroll gjennom militærmakt. Stats- og nasjonsbygging fra 1648, formalisert innenfor noen regler, handler ikke om borgerlige rettigheter, det handler om statlig makt, kongens makt, dronningens makt, hertugens makt og så videre. Borgerne har ingen betydning, annet enn som undersåtter og leverandør av skatt og, ja, og kongens eiendom egentlig. Det er klart, så har vi jo noen land der Norge blant annet fremstår som et land med sterke bønder og selveiende bønder og så videre. Men i prinsippet så har de jo ikke noen rettigheter i form av en grunnlov eller en nasjonalforsamling. Du har kongen og kongens råd som bestemmer over territoriet. Men så får du da en gradvis utvikling med etter den franske revolusjonen i 1789, som er en nasjonal revolusjon som sprer seg. Så får du da ideen om at makt er ikke lenger gitt av Gud, men makt må på et eller annet vis ha en forankring. Og det er jo her da Thomas Hobbes sier, ja, men det må forankres i det som han kaller Leviathan, eller suverenen, skriver Hobbes på første halvdel av 1600-tallet. Og det er jo egentlig akkurat som, jeg vet ikke om noen av dere er troende, men altså, det er jo en stor diskusjon innenfor religion. Er det Gud som skaper mennesker, eller mennesker som skaper Gud? Og jeg tror jo det siste er at mennesket skaper Gud for at noen skal holde det i ørene. Og alle som har vært forelsket eller på andre måter dummer seg ut i en eller annen situasjon vet at av og til så kan det være godt at noen holder det i ørene. Du er ikke rasjonell. Så mennesket er såpass fornuftig at det skaper en Gud som sier du kan gjøre det og det og det og ikke det og det.
Og den verdslige utgaven av Gud er jo egentlig en konstitusjon. Hvis ikke lenger Gud gir kongen makt, men folket skal gi kongen makt, så må også folket ha en eller annen form for forankring, og den forankringen er i konstitusjonen. Det er Thomas Hobbes sier i suverenen, mens John Locke sier, ja, men suveren, det må være en konstitusjon som gjør at folket er bundet opp. Ja, men folket kan også forkaste sin egen konstitusjon. Det må være en eller annen. Og det er jo da den tanken som slås fast i da utviklingen av først den amerikanske grunnloven i 1776, eller av uavhengigheten 1776, grunnloven av 1787, den franske i 1789, den spanske i 1812 og den norske i 1814. Det er liksom de første grunnlovene som da, du kan si, oppløpet til den norske grunnloven i 1814. Amerikanske, franske, spanske, og så kommer den norske. Og så kommer da grunnlover da rundt forbi i Europa på samme tid, men disse er da en sånn klar linje. Så får du da utvikling av politiske partier, og du får krav fra nye grupper i samfunnet, arbeidere, republikanere og andre som vil inn i politisk system, og du får da en utvikling av nasjonalforsamlinger, særlig etter 1848, hvor du får en spredning av nasjonale ideer, og du får opprør og nasjonale partier rundt forbi i Europa. Og tanken om da nasjonal selvråderett og folkesuverenitet slår rot i den politiske idehistorien. Og dette er jo basert på ikke en konges forgodtbefinnende, men på folkets interesser. Og folket vil jo da ha rettigheter i form av sosial og økonomisk, men i første rekke den tiden her, juridisk og politisk. Og for Norge så kaller vi dette for statsborgerskap, men i Sverige så har de noe som heter også medborgerskap, som vi delvis bruker i Norge. Men de juridiske og politiske rettighetene våre, altså retten du har til at ikke noen skal slå deg ihjel, eller staten skal sette deg i fengsel uten lov og dom, eller altså retten du har til å stemme, det er det vi kaller statsrettigheter, statsborgerlige rettigheter. Mens medborgerlige rettigheter er det du da eventuelt har av velferdsrettigheter, sosialtjenester og så videre. Så ser vi at dette går jo da oppover fremover til i dag. Og så får du jo da med den europeiske union, og særlig da etter Berlinmurens fall og kommunismens bortfall, en globalisering og europeisk integrasjon. Noen ser europeisk integrasjon bare som et svar på globaliseringen, et forsøk på Europa på å få litt kontroll på de store kreftene som styrer oss. I alle tilfeller, vi får en mye større grad av global integrasjon, og med internett og alt det vi i dag tar for gitt som en del av vår hverdag, så er det klart at vi blir veldig glad i Molde og i Norge, men vi er også veldig glad i å være på internett og kunne se akkurat hva vi vil, akkurat når vi vil. Og spørsmålet er jo da, hvordan organiserer du politikken i en sånn verden? I en verden hvor da denne stats- og nasjonsbyggingsfasen plutselig blir utfordret av ikke bare internasjonale markeder, hvor da vi må selge vår fisk og vår olje for å få råd til velferd, men hvor også da dere sitter med iPad og iPhone og er på nettet hele tiden. Er det nasjonalstatens tid forbi, eller er det ikke det? Og jeg tror jo ikke det. Altså, EUs slagord er jo forent i forskjellighet, eller united in diversity. Og det ser jo ut til, og det sa Rokkan allerede på 60-tallet, at det ser ut til at jo mer verden åpner seg, jo mer vi kan reise, og i dag kan vi jo reise på internett også, jo mer opptatt blir vi av en eller annen form for tilhørighet. Så nasjonal identitet forsvinner ikke, selv om du funksjonelt sett blir mer og mer verdensborger. Var det Sokrates som sa, jeg er ikke bare en borger av Aten, men jeg er en borger av verden. I dag kan vi... Eller, ja. Så da kan Nord-Ryggen være en politisk skillelinje? Da kan... Nord-Ryggen, altså den fjellinja som skiller Norge, øst og vest. Ja, det har nok vært... Det har nok vært en skillelinje i politikken. Ja... Ja, det, altså Rokkan hadde jo en teori om sjøvendt periferi og landvendt periferi. Hvor da sjøvendt periferien jo som her vil da være, Vestlandet er mye mer utadrettet, utadvendt handel. Det er veldig politisk forskjellig. Ja, og den skillingen går etter Rokkans mening også gjennom Europa. Til høyre for bybeltet har du den, skal du si, østlandske værmåten. Til venstre for bybeltet har du den vestlandske værmåten. Så er jo da spørsmålet, hvordan får du en sånn globalisert verden til å gå ihop da? Og det er jo der
Noen sier da, jo, vi vil verne om nasjonalstaten, andre sier, nei, vi må åpne nasjonalstaten. Du sier proteksjonisme, nei, vi vil ha åpen frihandel. Og der er det jo et spørsmål om territoriell konsolidering kontra funksjonell integrasjon. Nå bruker jeg funksjonell på en annen måte enn jeg gjorde tidligere da. Og da kan du si at det vi lærte hos Rokka var jo at stater er suverene. Max Weber sier de er suverene hvis de klarer å bygge ut et maktapparat internt og få respekt eksternt. Du har nasjonale økonomier, vi har rentenivåer, vi har nasjonalbanker. Du har statsborgerskap med velferdsrettigheter som da vi kaller medborgerskap. Og du har et behov for grensekontroll for å hindre at noen kommer og tar disse fra deg. Og dette er jo da den nasjonalstatlige Europa. Men det vi ser med EU og EF er jo at det innføres et brudd på statssuvereniteten, hvor de fire friheter sier at du skal kunne flytte fritt. Og det er ikke så spesielt, fordi at hvis du går tilbake til Norge-Danmark, altså det gamle eneveldet før 1814, så hadde vi vel på 16- og 1700-tallet noe som het hjemstamsrett. Hvis du var født og oppvokst i Kristiansand, så måtte du bli i Kristiansand. Altså du hadde ikke rett til å flytte hvor du ville. Det var et krav om at du skulle være der du var fra. Og det var jo for du skulle beskytte næringer. Beskytte. Og så har vi jo da fått en idé i Norge om at ikke bare kan du flytte fritt fra Kristiansand til Arendal, eller Arendal til Oslo til Tromsø. Du kan til og med ta med deg sosiale rettigheter og penger og si at jeg har rett til arbeidsplass, jeg har rett til barnehaveplass. Akkurat samme der, vi skal gjøre det samme i Europa. Og det er jo der jeg mener mange ikke har forstått at EØS-avtalen er. Det er som om Norge, det er som om Finnmark skulle være en del av Norge, men ikke sitte på Stortinget. Og Norge er en del av Europa, en del av EU. Vi er, gjennom EØS er vi helt integrert i Europa, men vi har bare ikke representasjon i Brussel. Våre politikere er ikke der. Ergo så kan ikke vi innvirke på dem. Danskene har unntak fra sikkerhets- og utenrikspolitikken. De har unntak fra den indre marked, som er like store som Norges unntak gjennom at ikke vi kan selge fisk, for eksempel, som er da bearbeidet til EU. Så det er mange land, Storbritannia er jo ikke med i Schengen, for eksempel. Norge er med i Schengen. Det er slik at den moderne staten er nok mye mindre suveren enn det vi vil ha det til. Og i Norge så har vi jo da frivillig avgitt den suvereniteten ved å gå inn i EØS. Og vi har gått inn i det indre marked. Og vi har ikke da gått inn i en union, men vi har gått inn i alt utentagen den unionen som da er det politiske samarbeidet. Men vi er til og med i Schengen-avtalen, som da Storbritannia ikke er med, og fordi Storbritannia ikke er med, så er det ikke Irland med. Men vi ser at vi er med i EU, og vi bestemmer at nå vil jeg flytte til et annet land. Mm. Og det å forvente at det skal være like bra jobbtilbud, barnehageplass, velferd, det er jo urealistisk. Og da blir det ikke, ja, da blir det sånn at vi må gi det for noen bakke. Ja, men nå tar du for gitt at vi har den beste barnehavedekningen i Europa. Det kan godt være vi har. Ja, da tenker jeg på, ikke i forhold til Sverige og Danmark, men i forhold til, ja. Men jeg var på ski i Alpene for 2 år siden, langt, langt inn på fjellet, og røy korsbåndet. Vi hadde guider. Og da tok det 20 minutter før det kom helikopter og hentet meg, og fløy meg på sykehus med 2 leger ombord. Jeg ble lagt inn, og de kikket på det og alt sånt, og skrev ut etter 3 timer, og betalte 38,50 €. I Norge så greide de ikke å få opp et helikopter når det blir 69 mennesker skutt på Utøya. Det sier kanskje litt om at vi tror vi er verdens beste land, men i prinsippet så er det kanskje vi ligger langt etter andre land i Europa på mange områder. Men vi har jo rimelig gode velferdsordninger. Men det er nå så jeg også forsvaret, hvor lenge jeg liser her beredskapshelikopteren. Det er 2 år siden ute, ja, det enda er jo ikke dette på plass, altså. Så det er noe med at vi tar for gitt at jeg tror det er veldig viktig også å åpne opp øynene også at Norge er et fantastisk land å bo i, men det er det veldig mange andre land som er også da. Så kan du si at hvis du flytter et annet sted, så må du selvfølgelig gi avkall på noe, men det må du hvis du flytter fra Molde til Oslo. Du får ikke den naturen og utsikten og turen til Varden eller hva det er for noe. Så det er alltid sånn, og det er give and take, men poenget er det at tanken her er at vi har godt av å samarbeide. Og i utgangspunktet var det jo for å skape fred. Og hvordan skaper du fred? Jo, du forplikter landet til økonomisk sett å være avhengig av hverandre.
Og derfor er jeg veldig skeptisk til den ideen om at vi skal ha en norsk landbrukspolitikk for å være selvforsynt. For det er en sånn idé som går tilbake til krigen. Men hvis du, alle skal være selvforsynte, så har du en sånn i bakhodet, ja, men det kan jo bli krig en dag. Og det er den der i bakhodet som jeg vil at vi skal få bort. Det kan ikke bli krig en dag, for vi har fred. Og vi har fred nett fordi vi er avhengig av å kjøpe turnips fra Ungarn og korn fra Ukraina, hvor det måtte være. Det er veldig idealistisk og naivt, men... Ja, jeg tror ikke det blir det. Det er vel noe av det mange mener er problematisk, at de mener at EU skulle ha stilt med soldater mot Russland i Ukraina, men jeg tror ikke det er mulig, fordi EU er så fredsorientert. Ja, NATO er noe annet. Det er tross alt en militærallianse. Så der må du jo forvente at de stiller med soldater. Men jeg håper jo ikke at det blir sånn. Så du kan si... nå kan du si at jeg er jo for dette her da, men veldig mange er imot, og uansett om du er for eller imot, så er det jo utfordrende. Det er klart Schengen-avtalen er utfordrende, særlig hvis du mener da at det er veldig viktig å ha grensekontroll. Og jeg foreleser om dette veldig ofte, så er jeg jo veldig som for, så sier jo da unge mennesker at ja, men tenk bare med narkotikakriminalitet, så tenkte jeg, ja, men det er sånn som pensjonister er opptatt av, det skal ikke 20-åringer være opptatt av. Og det forundrer meg hvor redd mange unge er da for den store verden, og ikke bare for den store, men også for den lille verden. Det er jo så mye med hvordan media får verden fremstå. Ja, det er helt riktig. Og media er jo den verste nasjonalisten som finnes. Media er overhovedet egentlig ikke interessert i annet enn å ha en norsk korrespondent i Moskva, eller en norsk korrespondent i USA. Men de er ikke interessert i hva egentlig som foregår i Moskva og USA. Og hvis de da kan finne nordmenn når det har vært et jordskjelv i Shanghai, så er jo det, da er de kjempe. Og særlig hvis du kan finne en fra Lillesand til Lillesandsposten, eller fra Sunnmørsposten, så er du. Men det som er da mitt poeng er at Norge er egentlig veldig godt rustet til dette. Så Norge er ikke noe annerledes land, fordi om det ble 52,6% nei til EU-medlemskap, så er vi egentlig det mest EU-tilpassede landet i Europa. Ikke bare fordi at vi har en god økonomi, solid økonomi, som har gått rett inn i euroen, men vi er åpne, vi er flinke, rimelig flinke til å forholde oss til internasjonale avtaler, og så videre. Vi er sånn rimelig til å stole på. Men ikke best i verden, det må jeg bare understreke. Og Utøya, det synes jeg var en virkelig tankevekker, det må jeg si. Og se at det kan skje. Jeg tenkte, hvis dette var krig da, du kunne jo ikke vinne og sprenge en bombe midt i Norges hovedstad på en ettermiddag. Det kunne jo vært en fremmed makt som plutselig gikk til krig mot Norge, og så skjer det ingenting. Det er ingen jagerfly på vingene, ingen helikopter. Det er bare liksom, åja. Det er merkelig. Vi var jo så trygge. Ja, det er klart, ja. For vi samtidig som vi er redde for, ja, overtatt, så er vi så trygge i vår egen. Ja, så vi liksom tenkte, nei, ja. Ikke at du skal gå rundt og være mistenksom for at hver dag så er det noen som vil angripe deg. Altså, det er jo en helt utenkelig hendelse, det ser jo jeg også. Og jeg er litt uenig med Gjørv-kommisjonen som da sier at hvis vi bare hadde gjort sånn og sånn, så hadde alt vært bra. Det er jo en fullstendig absurd hendelse. Men at det kan skje uten at det skjer noe, det er også veldig absurd. At ikke det er reaksjon på 10 minutter, men at det går bortimot 2 timer, det er veldig merkelig. Og når da disse ungdommene som blir slaktet på Utøya ser helikopter og tenker at nå kommer redningen, så er det altså filmkamera. Det er så absurd at det er ikke til å tro. Så bare sånn... Vi er ikke best på alle områder, men det er ikke så verst. Det sjokkerte jo også hele verden at noe sånt kunne skje her. Ja, det hadde ikke vært så sjokkerende hvis det hadde vært i Syria. Nei, det hadde ikke det. Så. Nei, også det, selve Utøya var jo en utenkelig hendelse. Ja, det er det. Men den bomba, det er jo noe de skulle ha planen. Det er helt enig. Det siste kunne, men altså, det bomba er helt merkelig. Så, ja. Men i alle tilfeller, Norge er da en sjøvendt periferi ifølge Rokkan i Europa da, og en veldig god stat- og nasjonsbygging med en veldig bra velferdsstat. Det må ikke misforstå, men jeg synes vi har det veldig godt i Norge. Men det er mange land hvor de har det godt, og mange andre land så har det kanskje bedre sosialt enn vi har i Norge. Vi er jo litt sånn, jeg har jobbet i psykiatrien i mange år, og det er litt sånn at du kan kvitte dem folk med å sette dem på en institusjon, og så ser du bare familien når pengene skal fordeles når vedkommende døger. Det er litt sånn, må jeg si, kanskje litt påvirket av det, at vi har en form for betalt frihet som kanskje andre land ikke har, og det er viktig i likestillingskampen og sånn. Men det er også et tankekors at andre land nok har et sterkere sosialt nettverk enn vi kan ha i Norge. Da.
Men sentrum periferi i Europa, det vi ser, det er jo at som Galtung da sier, globalt så er det slik at elitene veldig ofte rotter seg sammen på tvers av sentrum, men periferien gjør det ikke, i form av at fattige skaper ikke noe folkebevegelse for å gjøre noe med den. Nettopp, de har ikke ressurser. Ressursen er i stor grad i sentrum. Og det vi skal se er jo det at hvis vi ser på Europa, så er det faktisk en ekstrem sentrum-periferi dimensjon, både sentrum-periferi, men også internt i landene, i den forstand at land urbaniseres. Og dette er en oversikt over kultiveringen av land, altså hvor det bygges da nytt, ikke landbruk, men hvor det bygges bygninger. Og vi ser da det røde er jo da befolkningskonsentrasjoner. At vi får multipolar. Vi får en multipolar struktur med at når du har ett marked, inkludert Norge gjennom EØS, så er vi egentlig del av den samme familien. Innenfor dette store markedet så ser du en konsentrasjon rundt viktige bysentra. Og hvis vi ser på hvor folkene bor, så ser vi også at det er sånne befolkningssentra som da faller sammen selvfølgelig med det forrige bildet. Og dette er det vi kaller sånn agglomerasjoner av folk, at du stimler sammen rundt Molde, rundt Kristiansand, rundt Oslo, Paris, London. Og du får masse sånne, du får en multipolar struktur. Og poenget da som jeg kommer til slutt er at disse lenker seg sammen på et eller annet vis. Og spørsmålet er hva skjer da med de områder som ikke er i nær tilknytning til en sånn regional hovedstad. Molde er jo en sånn sett, nei, det er akkurat her er litt spesielt, for du har Kristiansund, Molde og Ålesund. Så du har tre som kjemper om å være regionale hovedsteder. Men alle tre er jo sånn sett sentra i regionen da. Og du kan se da, hvis du i EU og generelt i OECD og Verdensbankens statistikk, så opererer vi ofte med nasjonalstatistikk. Og så sier vi at Norge har et bruttonasjonalprodukt på så mange, da, si 50 000 euro per innbygger. I Estland er det 25 000 per innbygger. Og vi er da mye rikere her. Og nasjonalstatistikk er så vidt interessant, men hvis du går inn og ser på regionalt nivå, så er det mye større forskjeller mellom regionen i Europa enn det er mellom landene i Europa. Oslo har jo et brutto regionalprodukt da, som er like høyt som indre London omtrent. Og det er vanvittig mange ganger høyere enn du har i fattige regioner, for eksempel i Bulgaria. Det er når jeg forelest i Blagovgrad på det amerikanske universitetet, så måtte jeg kjøre med bil fra Sofia i 2 timer. Og da kjører du gjennom landbruksområder hvor de går med hest og kjerre. Og det er så fattig at du kan ikke forestille det når du kommer fra en by. Og så er du da i Sofia, og drar jeg fra Sofia til Dublin og Dublin til Oslo, så ser du akkurat samme ungdom, de er helt like kledd, de er akkurat samme med iPaden og iPhone. Og så kommer du på bygda, så går de med hest og kjerre. Og den regionale økonomiske forskjellen i Europa er gedigen. Og det er et kjempeproblem. For du kan ikke ha et felles marked med veldig store økonomiske forskjeller. Det kan vi ikke ha internt i Norge, det kan vi ikke ha internt i Europa. Hvis du ser på veier også, så er det klart at det er en veldig interessant diskusjon her. Hvor viktig er det å bygge ut veier på Vestlandet kontra i Oslo? Og mange vil jo si at ja, men det er her vi skaper verdier, vi bygger møbler, vi fisker, det må ut til markedet, da må du ha gode veier, god flyplass og så videre. Helt klart, men veistandarden i Oslo er utrolig dårlig. Og da må du veie disse mot hverandre. Men vi ser veldig klart at bortsett fra noen få land, for eksempel Norge da, men også i Sydeuropa hvor du har hatt mye veistøtte fra EU, så er det ganske flotte veier i periferien. Men generelt sett så er det slik at veitettheten er jo bedre rundt byer enn den er i periferien i Europa. Og det samme gjelder for jernbane, altså transport. Økonomi er helt klart sentrert rundt noen sentra regionalt. Så har du dette med noen som er veldig opptatt av det, transeuropeiske transportnettverk. Jeg har jobbet mye med å få hurtigtog fra Oslo til København. Vi kan ta tog på 2 timer og 20 minutter. Problemet er jo at alle vil at det skal stoppe på alle steder ned, og da blir det jo ikke noe hurtigtog til slutt. Nå er vi nede i 3.50 da. Men helst vil vi ha vekk et par byer her, og da kan det gå enda fortere. Men tanken er jo da i Europa at du skal kunne binde sammen de store sentrene ved hjelp av hurtigtog.
Du har Pendolinoen i Italia, du har TGV-en i Frankrike og så videre. De går i 300 km i timen. Og det er jo klart at du kan i dag komme veldig raskt fra Brussel til Paris, 1 time og 20 minutter. Du kan i prinsipp bo i Paris og jobbe i Brussel. Og hele logikken her er jo at du skal binde sammen disse landene økonomisk. Hvis du ser også på grad av global connectivity, altså hvorvidt du er hektet på den globale verden i form av at du har handel, du har børser, du har selskaper som er globale og så videre, så ser vi at det er bysentrene som selvfølgelig er de store globale vinnerne. Og hva er det jeg vil med alt dette? Jo, jeg vil med alt dette si at når du har et indre marked i Europa, så blir logikken i sentrum, periferi, internt i hvert enkelt land kanskje feil. Kanskje må vi tenke en logikk som inkluderer hele det europeiske markedet. For hvis du ser på forskjellen mellom Oslo og Finnmark, da jeg var i militær, så har vi en sånn kart som var, hvis Kristiansand, og så gikk det helt, og så gikk det helt ned til Roma. Liksom så langt i Norge da. Og så var det liksom, hvor vil du være? Her eller der? Og det, forskjellen næringsmessig på det og det, er vel omtrent som forskjellen på det og det. Og det er mye nærmere enn det og det, og det og det. Og det og det er kanskje mye nærmere enn det og det. Altså byene er kanskje offre for de samme utfordringene. Periferien, fiskeripolitikk, landbrukspolitikk har kanskje mye mer å lære og hente i å være sammen som landbrukssektor enn være del av en nasjonal sektor. Og det som det jo er noe av poenget, at vi har jo omfordelt i politikken, redistribusjon, som Rokkan kaller om, har jo gått fra sentrum til periferi. Burde omfordelingen i dag i mye større grad i det indre markedet gå fra sentrum til periferi? Burde vi ha et... Fordi sentrene kobler seg sammen. Jeg har ikke noe... Jeg tror ikke byene kommer til å lide noe i den globale økonomien. Hverken Molde, Kristiansand eller Oslo, eller for den saks skyld Wien eller Madrid, kommer til å lide. Det er periferien i disse landene som kommer til å lide. Fordi vi har en økonomisk logikk som sier marked, hele Europa, men vi har en omfordelingslogikk som snakker om sentrum-periferi innenfor territorielle grenser. Og det er derfor, det som vi diskuterte litt i pausen, jeg tror at vi må løfte opp også omfordelingspolitikken på et europeisk nivå. Det vi ser i EU er jo også at du utvikler sånne økonomiske korridorer. Her er jo Rokkans bybelte delvis. Her er et sånt nordisk samarbeid, her er middelhavssamarbeid. Så nasjonale grenser er egentlig økonomiske sperrer for handel. Og fremtidens funksjonalitet vil kanskje være, dette er noe som kalles den økonomiske bananen. Den går fra Nord-Italia opp her til London med en enorm økonomisk vekst. Så du ser altså at selskaper etablerer seg på tvers av landegrenser. De kobler sammen med hurtigtog og moderne teknologi. Og hvor blir det da av de fattige regionene i Europa? Det er jo et interessant spørsmål. Og her er en ganske artig, siden jeg er på en høyskole litt utenfor sentrum. Dette er en student som jobber med bioteknologi. Han har da gått gjennom alle artikler innenfor sitt fagfelt i 10 år, tror jeg det var. Og så har han da sett hvem er det som skriver sammen med hvem. Og så har han plottet det inn på nettet. Da kan han se det europeiske kartet. Og der ser du at det er jo de store universitetene som samarbeider, ikke sant? Til og med de rotter seg sammen. Hvor blir det da av Universitetet i Agder og Høgskolen i Molde hvis da den store forskningen foregår i samarbeid mellom Oslo, Berlin og Madrid? Det skjer jo på en måte allerede. Ja. Ja da. Og derfor er det veldig viktig å koble opp høgskolen her også da, med andre, med universiteter og bruke felles sensorer og det ene med det andre. Og ikke fragmentere det globale utdanningssystemet, eller i dette tilfellet europeiske. Det er veldig viktig. Hvorfor skal vi ha den integrasjonen da, som er funksjonell på tvers av landegrenser? Ja, det er jo fordi at vi kombinerer en eller annen form for regional utviklings- og innovasjonspolitikk som gjør at for eksempel Molde kan spesialisere seg på logistikk, som de kanskje er spesialister på i Aberdeen og i Barcelona. Og spesialisere seg sånn, og trenger ikke å drive og mase med Universitetet i Oslo eller NTNU eller hva det er. Hvorfor ikke like godt gå der som den ekspertisen er, hvis du har en ekspertise her? Og det er jo det som er tanken, at vi skal få en mobil arbeidsstyrke, vi skal
på produktivitetsvekst og konkurransedyktighet og investeringer og stedsutvikling og samfunnsbygging og utdannings- og forskningssamarbeid utifra at vi vil utvikle denne regionen uavhengig av at vi er en del av Norge. Uavhengig av at vi måtte være en del av Møre og Romsdal. Eller Møre og Romsdal kan utvikle seg som uavhengig av at de er i Norge, og så videre. Altså poenget er at vi må bare greie å bryte de nasjonale og territorielle grenser som har ligget der for politikken. Men, så kommer jo den store menn da. Dette er veldig bra for sterke sentra, sterke høyskoler, sterke selskaper, godt utdannede befolkninger. Men hva skjer med de regionene og delene av et land som da har vært hjulpet frem av den nasjonale omfordelingspolitikken, hvis ikke vi tenker større grad av omfordeling også innenfor det indre markedet? Og der er jeg liksom opprektig bekymret over at vi må tenke mer europeisk i denne sammenheng for å få til en omfordelingspolitikk som gagner hele det europeiske markedet. Så lenge Norge er så sterkt integrert i det europeiske markedet, så har vi også en, jeg mener både en moralsk plikt og en dyd av nødvendighet for å hjelpe dette markedet til å overleve. Vi må ikke glemme at de arbeidsledige spanjolene er de som kjøper vår tørrfisk. De arbeidsledige franskmennene som har lyst på norsk laks, de er våre kunder. Og det er ikke slik at du med en åpen økonomi, som er så åpen som den norske, ikke må ha et visst ansvar for kundene dine. Og da er det jo snakk om, kan vi integrere oss på andre måter da, enn da gjennom det indre marked, for å støtte opp under både det markedet, men også da den regionale utviklingen og økonomiske utviklingen, for eksempel her i Møre og Romsdal, som er veldig forskjellig fra, som du sa, det indre Østlandet. Det er to helt forskjellige økonomier. Og da er spørsmålet, hvor skal da vårt, da snakker jeg Møre og Romsdal, hvor skal vår funksjonelle interesse ligge? Skal den ligge i et sterkt Norge med omfordeling av ressurser, hvor vi må kjempe mot innlandsinteresser og Nord-Norge og Sør-Norge? Eller skal den ligge med samarbeid innenfor EUs regionalprogram med Skottland, for eksempel? Er det like naturlig å samarbeide med lignende økonomier i andre land, fremfor å sammenligne over dette fjellkjeden til Østlandet, hvor vi har en helt forskjellig logikk og økonomi? Vel, det vi ser er jo at det regionale nivået har kommet mye sterkere frem de siste årene i Europa. Vi snakket på 1990-tallet om regionens Europa. Det blir aldri noen big deal. Men fra 1970-tallet allerede så vi en kulturell oppblomstring av regionale identiteter. I Norge så vi det i form av samepolitikk, og etter hvert det som ble sametinget. I Spania så du det i Baskerland, i Belgia så du det med Flandern og Wallonia. Altså en tanke om at er det nødvendigvis nasjonalstaten som er vår beste venn? Kan det til og med være at nasjonalstaten er vår fin? Det er vår næringskultur. Hvorfor får vi ikke mer veier til Møre og Romsdal når vi er en del av et så rikt land som Norge? Og hvorfor får ikke vi som samer, ikke jeg sammen da, men hvis det hadde vært sammen, hvorfor får ikke vi vårt eget parlament og så videre? Altså den regionale tankegangen fikk et fotfeste på 1970-tallet. Nedenfra opp, en reaksjon mot storsamfunnet, mot den moderne sentraliserte staten. Og på 80-tallet så var det også slik at ja, men den her sentraliserte staten, den går jo ikke så veldig bra. Økonomien skranta litt, og vi hadde mye utfordringer, og det var veldig mye snakk om vi må desentralisere økonomien. Vi må ikke sentralstyre disse moderne statene. Vi må se hva som finnes av lokale fortrinn i markedsutviklingen og så videre. Og på 1990-tallet så kom jo da Maastricht-traktat med en egen regionparagraf, en egen regionkomité. Så regionene fikk en form for representasjon i EU som var kjøvet frem av tyske lander i veldig stor grad. De ønsket da en egen innflytelse i politikken. Og det fikk de gjennom en region som har uttalelsesrett, men ikke beslutningsrett. Så fremdeles er det ikke et ordentlig politisk nivå, kan du si. Men på 2000-tallet så kom det masse programmer. Dette er bare et kart over interregionale programmer fra EU som da regioner kan delta i. Nå, på det 10-året vi er inne i, så er det snakk om at ja, men vi ikke bare må få til program på tvers av landegrenser, vi må også få til en mer mellommenneskelig forståelse, at du får studenter til å dra til Aberdeen like naturlig som de drar til Oslo.
Det har lenge vært snakk om når jeg jobbet på Universitetet i Agder, at vi skulle ha et formelt samarbeid med Aalborg Universitet, men det så ut til å strande, og nå ser det ut til å bli et samarbeid med Telemark i stedet. Det er ikke tvil om at fornuftig, faglig sett, så har det vært mye bedre å gjøre her. Men det er altså over en landgrens, over en fjord, eller et hav, og det er mye lettere da å kanskje få til her. Men det er bare sånn, hvorfor ikke? De er blitt ganske flinke, og det er mange fylker som er kjempeflinke. Jeg foreleser en del for KS, så det er veldig moro å være med kommunale og fylkeskommunale ansatte, for de har mye mer peiling på EØS og disse programmene enn det de har i sentraladministrasjonen. Så det å tenke regionalt er veldig, veldig viktig. Ja, eller regionen Møre og Romsdal som er en del av Europa i stedet for, ikke i stedet for, men i like mye grad som det er i Norge. Men hva er utfordringen da? Jo, altså, utfordringen er jo det at jo, dette er veldig bra, og det er veldig flott og alt sånt, men nå kommer venter, og da ja, det er veldig bra, men det er klart som Galtung da sier om den store, stygge verden, så er det også sånn med det store, stygge Europa, at sentrene kobler seg sammen med hurtigtog og flyplasser og det ene med det andre, og periferien kan bli lidende. Så mitt poeng er egentlig at hvis vi får en sånn hvis det gamle rokkanske bybeltet både gjenopplives og utvides med at alle de europeiske byene, inklusiv Molde, blir en del av Europas bynettverk, av et integrert sentrum, så må også noen tenke på periferien. Og da er jo spørsmål, Norge har jo for så vidt penger til å gjøre det, men har Europa penger til å drive omfordelingspolitikk mellom sentrum og periferi? Og har vi en politisk vilje til å gjøre det? EØS-midlene går jo blant annet til å utvikle tilbakeliggende områder i visse land. Men da må nok en mye større tenkning til det sentrum-periferi-dimensjonen som vi har sett på for de enkelte nasjonalstat heves opp på et høyere nivå, i dette tilfellet på europeisk nivå. Vi har vært inne på hvordan da sentrum-periferi-logikken har ligget til grunn for omfordelingspolitikken i de enkelte landene, og det er klart dette vil jo også fortsette som en utfordring selv om du får denne sentrumsalliansen innenfor det europeiske samarbeidet. Og det er jo da vi kommer frem til det som har vært mitt forskningsfelt i det siste, forhold mellom stat og styring da, altså er det slik at vi i mindre grad kan tenke stat og territoriell kontroll og territoriell styring, og i større grad må tenke sektorstyring og funksjonell integrasjon. Har Molde mer til felles med Aberdeen enn de har med Oslo? Går skille mellom øst og vest, landventøkonomi, sjøventøkonomi? Altså hvordan skal vi tenke om fremtidens demokratiske utvikling? Fordi at vi har løst økonomiske og sosiale utfordringer innenfor landegrenser, men vi må kanskje løse det på sektornivå i fremtiden. Og det har å gjøre da med at når vi er en del av et indre marked, så vil også nødvendigvis de utfordringene vi har i dette markedet slå inn over alle som er en del av det. Og her tok jeg med et bilde over ungdomsarbeidsledigheten når det var på det aller verste i 2011. Og vi ser jo da at Norge er jo ikke med, for det handler om EUs medlemsstater. At i de landene som vi har vært inne på her, så er ungdomsarbeidsledigheten formidabel. Også Sverige ser vi har hatt en stor ungdomsarbeidsledighet, men de verste landene er jo her Spania da, som ikke har vært vårt land. Men vi har sett Storbritannia 21%, Frankrike 23%, og Sverige hadde 23%, Tyskland i sør 16%, i nord 9%. Det som er varslende da er at mange av de landene har jo, det er ikke at det er utdanningene som mangler, de har jo grader. Nettopp, men det er jo der vi var inne på den forskjellen i politikk, som jeg sa, med Storbritannia, Frankrike og Tyskland. Det er Tony Blair i første rekke snakket om at problemet der er, ja, de har en utdanning, men de har feil utdanning. Og begrepet empowerment er at du da sier problemet er ikke, problemet er for så vidt strukturell arbeidsledighet, at konjunktur og svinger og så videre, men da er det bare en måte å møte det på, det med
og gi folk en annen utdannelse. Mens da franskmennene har en mye mer idé om at nei, vi må sette inn offentlige tiltak med å subsidiere verftsindustri eller bygge tog og så videre. Og det kan jo, begge deler kan jo være suksessrikt, men det er jo ikke tvil om at i en moderne verden hvor ting endres teknologisk veldig fort, så er nok kanskje den brittiske modellen bedre. Men det er jo et veldig viktig poeng du har det, at kanskje utdanner vi folk til arbeidsledighet, fordi at vi er for lite opptatt av, vil noen si, å være markedsrelatert til utdannelsen, eller andre vil si vi er for lite opptatt av ikke være markedsrelatert. At vi burde bare tenke på at dette har vi så vidt alltid drevet med, vi kommer sikkert alltid på, ingeniører trenger du alltid, folk som kan språk vil du alltid trenge, og så videre. Og ikke la oss snurre rundt etter veldig kortsiktige løsninger. Det andre store problemet da, som jeg skal avslutte med, er jo at det er Europa, valg til Europaparlamentet nå 25. mai, eller 22-25. mai, det er ikke samme tid i hvert land. Og det ser ut til da at den store vinneren, eller de store vinneren i års Europaparlamentsvalg, vil være de som er imot Europa. Nasjonalistiske partier, i noen tilfeller veldig nasjonalistiske, til tider rasistiske. Men det de har til felles, det eneste de har til felles egentlig, er at de er i veldig stor grad skeptiske til EU. Det er to partier som har vært veldig mye fremme. Det ene er Front National i Frankrike, som i dag ledes av Marie Le Pen, som er datter til Jean-Marie Le Pen, som var grunnleggeren. Det er et veldig nasjonalistisk parti. Men som de skriver i alle internasjonale viser, Marie Le Pen er 10 ganger mer smart enn sin far. Og hun kan jo, vil noen si, kanskje bli neste president i Frankrike. Men Bente rister på hodet. Jeg vet ikke om de ikke tror på det eller ikke håper på det. Og, ja, men kan man ha en høyreekstrem? Ja, altså hvis folket vil, så kan man det. Vi kommer på, men mann er. Men mann er jo folket. Og det er demokratiets store fiende. Det er demokratiet selv. Den andre partiet som har vært fremme mye er Gert Wilders parti i Nederland. Her. Det nederlandske frihetspartiet. Og grunnen til at de har vært mye fremme, det er at de to har hatt et møte sammen, hvor de skulle se om de kunne finne frem til noen felles interesser. Det klarte de i veldig lite grad, fordi at, skal vi se, nå må jeg få dette riktig da. Gert Wilders er vel veldig pro-israelsk, men Front National har jo nærmest vært antisemittisk. Så det som da eventuelt kan bli redningen for den europeiske ideen, jeg tror jo EU overlever dette parlamentsvalget, men den europeiske ideen kan jo få en skudd for baugen. Det som eventuelt kan redde det, er at disse anti-europæerne er så forskjellige. Noen er veldig regionalt orientert, som Lega Nord i Italia. Ikke om de er kommet med her på lista. Noen er veldig nasjonalt orientert, og noen er veldig da fremmedfientlige orientert, og så videre. Så de er veldig vanskelig å få til å samle under en hatt. Og det er jo ofte noen som kjennetegner disse fløypartiene som vi så. Og derved så kan du si at antageligvis så vil det valget kanskje ikke gi så veldig stor endring, men det er ganske stor, altså sånn som i Østerrike, Frihetspartiet i Østerrike har 20%, Finland har disse sandfinnene, det de heter på svensk, 20%, Jobbik i Ungarn, hadde sist, jeg vet ikke hva de fikk i valget nå, men de er sterke. Fremskrittspartiet er jo også på denne listen med 16,3 år i regjering og så videre. Så nasjonalistiske partier er en stor utfordring i Europa i dag. That's it. Ja? Spørsmål? Nei, men da overlater jeg ordet til Beinta. Skal vi avslutte oss i ansett her? Kanskje om det er 1000 papper, slår av apparatet. Ja. Da slår vi. Takk skal du ha. Tusen takk. Jeg føler meg som finger på sånn fingeravtrykk her. Altså. Ja. Da kan du gå og dra fra gardinen igjen. Nei, det er ikke lenger.